Overalt hvor jeg har reist, så har det vært stor interesse for samhandlingsreformen. Og vi ser det jo også nå på søknadene som kommer inn. Derfor er det så viktig med de 40 millionene som regjeringen nå i tillegg legger inn i forbindelse med revidert nasjonalbudsjett. Det vil gi mulighet til mange flere prosjekter, at flere prosjekter kan bli realisert. Det har kommet 120 søknader, så interessen rundt omkring er stor. Det er viktig å prioritere kommuner som velger å samarbeide og lage arena for samhandling. Så vi skal behandle søknadene så fort vi kan. Og så vil vi jo si at dette er jo da bare første året. Regjeringen satser voldsomt på å gjennomføre samhandlingsreformen. Det er en viktig reform for helsevesenet i Norge, og det handler om å styrke kommunehelsetjenesten og samarbeide mellom kommunene. Det er mange spennende prosjekter, lokalmedisinske sentra, samkommuner, samarbeid mellom kommuner. Vi øker bevilgningen til det i revidert budsjett som kommer i morgen med 40 millioner kroner. Og da kan vi støtte blant annet tiltak i Namdalen, i Røros, og flere andre steder i Norge som får mer oppfølging fra regjeringen.